Dette her får ikke Ida og Erik se. Men vi har nå forsøkt å lage verdens dårligste innslag. Elendig! Alt skal være dårlig. Lyd, grafikk, teksting, innhold skal være drit. Så hold ut. Hold ut. Vit at det gjort med overlegg. Så målet egentlig for å se om Erik og Ida reagerer. For hvis de ikke gjør det, så er det bare den ultimate fallitterklæringen på at vi lager møkk. Hvis ikke vi klarer å skille oss ut med dette innslaget. Enjoy! Mats, okay. Ja. Vi har jo lenge lurt på om hvem som er, om vi er sikker. Vi skal finne ut hvem som er det beste bilmediumet. Bra lyd! Yes. Så vi skal spille bilbingo, og reglene er enkle. Ja, er de det? Ja. Før hver, før det kommer en bil, ja. Så skal vi telle tre og svinn farge. Ja. Ja. Den som, hvis du har riktig farge, så får du et poeng. Ja. Men hvis det er elbil, så får du det poenget minus. Hvis da... Hvis den bilen etter har samme farge, ja. Så ganges det med to. Det men poeng. Får du tre like farger etter hverandre, oh, så er det minus fem poeng. Ja. Reglene er enkle. Vi skal finne ut av hvem er best som bilmedium. Kjør! Er du klar? Ja. Svart! Ok, den fra nå. Den er den her, hva sa du? Svart! Nei? Jo! Den var en kvinn på en kvinn! Nei! Kødder du nå? Du sa den der. Ja, men... Første, ett poeng. Andre, dobbelt. Det er tre på rad, fem minus. Jo. Er det... Du sa ikke, mener du sier grå, da må vi spesifisere, for det er sølvgrå. Det er en annen farge. Grå er grå. Nei, for det er for mange sjater... Altså... Sølvgrå! Ja, grå! Det er sølvgrå! Ja, men du hadde ikke gjort det her før. Ja, ja, ja. Nå skal vi gjette om neste er elbil eller ikke. Vi så jo ikke en eneste bil. Oi, ok. Der er den. Ja, det var Odd Magnus Williamson. Hæ? Var det, like nei, det var det. Han vinket og greier han. Var det dobbelt av minus tre? Minus tre. Er det ikke jeg fikser det? Ja, skynd da. Grå! Grå bil. Grå bil. Hei, Odda! Odda. Rart å se han i... I Nydalen på en mandag. Nå har jeg kommet på noe genialt her. At taperen må stå med ryggen til, og så kaster den andre en snø. Nei. Ok, greit. Kult. Jeg liker det. Nå fikk jo jeg ett poeng mens du var vekk, da. Faen! Mange poeng har jeg da, Mats? Ett. Ja. Kan vi si? Jeg kan si 7 poeng til vinneren nå. Jeg må dra da. Ja. Blå! Grå, ja. Ja. Det er like ord. Ja. Den er grå! Nei, den er grå! Nei, den er blå. Ja. Den er grå. Der vinner du også. Da vinner jeg. Du vinner. Gratulerer da, Mats. Takk. Da står du med rumpa til. Bli ferdig, da! Nei, bomma. Vi konkluderer med at ingen av oss er synske. Nei. Men... Jævla moro! God lek! Ja, ja, ja. Takk for noe! Ja. Ha da. Er ikke det bra? Skal det gå? Bra, ja. Gøy! Jeg skjønner ingenting. Ikke heller. Hva er det som skjer her nå? Er ikke det gøy? Er det... Hæ? Nei, er det ikke gøy lek? Men var jo ikke det. Nå føles det ut som jeg har røyket weed. At jeg liksom sitter i et rom... Og er stein. Sånn at jeg ikke skjønner. Jeg skjønner ikke hva folk snakker om. Og jeg henger bare. Jeg er ikke med.